mal Emotionen ein Loch gestanden. Du bist jetzt bestimmt ein besserer Soldat. Wie viel neuer Menschen? Es ist der Weg! For deg, jeg må dra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. Hør du?
røve ved lemmen. Vi trenger deg, mamma. La meg bli med. Du må fortsette fremme, Solveig. Vakna opp! Solveig, vakna opp! Som du kan se i de vedlagte dokumentene er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på dotteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vattnet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Distribuere tungtvannet. Så en innstilling at jeg ikke forlår.
Waffe, die ich je gesehen habe. Das ist eine Waffe aus Seife, Kamerad. Hey, du da? Passiert gar nichts. Ich würde das... Hä? Nein! Seht ihr was? Alarm! Alarm! In der Nähe des MG! Schaltet sie ab! Kann sie nicht sehen! Da drüben, verdammt! Haltet diese Position! Da, da, da! Uko, tu je. Der er Karin. Tyskerne er oppe å være tungtvannet der. Thank you.
Bare to steder igjen nå. Den nevnte noe med et rødt hus og metalldør vendt mot havet. Hallo? Siehst du es? Das ist Tag. Eben. Den luken passer ikke inn. Det her, jeg må ødelegge alt. Det må være kajen som ble nevnt på planen.
være de tønnene. Det må være kaien som ble nevnt I planen. Det finnes mer tungt vann som på vei til bunkersen.
alle skal til Tyskland. Du vet hva du prøver å lage med, da? Monsteret. Det et våpen. Mamma. Ja. Monsteret et våpen. Men hva skjer hvis russene lager det før oss? Eller britene? Dette en maktutgang. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! De sind hier! Weiter!
Jeg er så stolt av deg, Solveig.